Hei, hei. Stacey. Svein heter jeg. Hei, hei. Ja, men da tenker jeg skal vi starte på alt. Hei, velkommen til Rognlandsvågen. Takk. Her er utfordringen dere har fått fra Widerøe. Velkommen til Florø. Oppgave. Gjennomføre en kameratredning i kajak. Regler for opplæring. Dere skal redde en gang og reddes en annen. Begge må klare å redde for at oppgaven skal bli godkjent. Lykke til! Jeg devler. Ja, det mulig at du gjør. Ja, hvordan tror dere det har gått? Det føltes bra. Ja. Kaldt og bra. Gikk bedre enn hva vi trodde det skulle gjøre. Da kan jeg berolige dere med å si at dere har klart oppdraget med glans. Gratulerer. Takk. Da har vi vært i Florø. To fantastiske dager. Vi skal videre til Bodø. Neste destinasjon, og ja, der tror jeg det også blir veldig artig. Følg oss på Widerøe sine nettsider, og på VGTV og Facebook.